vet du. Ja, jeg heter Andreas Gjertsen og kommer fra Tyn Tegnestue. Vi startet arbeidet vårt etter 3. klasse på NTNU og bodde et år i Thailand med hovedmål om å bygge et barnehjem for flyktningbarn for et folk som heter Karen-folket på grensa til Burma i Nord-Thailand. Som Tore sa, så er kollegaen min Yasha Nestad i London og presenterer, så han kunne dessverre ikke være her. Prince Charles lokket med god te, og han er en sånn temann, så da ble han der. Vi ble da ferdig utdannet i mars i år, og jobber nå med å videreføre det arbeidet vi har holdt på med de siste årene. Og det er klart, vi er jo bare en bitteliten del av et veldig stort nettverk av studenter og profesjonelle som er veldig viktig for å få til å holde på med det vi gjør. Vi er tett koblet til flere universitet, deriblant NTNU selvfølgelig, og et universitet i Berlin, og jobber veldig aktivt for å få lagt til rette for at nye studenter kan få lov til å få lære av de samme utfordringene som vi har lært så mye av. Jeg skal da presentere kort erfaringer og tanker om det arbeidet vi har gjort i Thailand, og det etterspillet som det har ført med seg. Etter det skal vi se om den her trykkedingsen. Funker den dårlig, eller? Er det den her? Er det den? Etter det så skal vi prøve å få en live-rapport fra 2 studentgrupper som jobber med akkurat det samme som vi gjorde på Haiti, som er den røde prikken til venstre, og Filippinene. Deretter så skal Hans Skotte få peke på noen koblinger mellom det vi strever med, og hvordan det her vil påvirke utdanningen og undervisningen videre fremover. Skal vi se. Ja. Takk. Vi reiste da til Thailand for å bygge et barnehjem, og det resulterte først i det her bygget som heter Socrates House, som er et av 6 sovehus for Karen-folk. Videre så fikk vi i gang en workshop for 12 studenter og en del lokale arbeidere i cirka en time unna det første barnehjemmet. Og det resulterte av et bibliotek som heter Safe Haven Library. Parallelt med at biblioteket ble bygd av en studentgruppa, så jobbet jeg og Yashar med å få bygd et badehus på samme tomt. Etter jul i 2009 da, så reiste vi til Bangkok og bodde i et slumområde der i et halvt år, og jobbet med også et bibliotek og et samfunnshus der. Og det er jo sånn her prosjektene vanligvis blir presentert med i veldig stor grad overflata, en idealisert, et ideelt bilde på hvordan det var, og de tingene vi lærte på NTNU, og det vi hadde med oss i bagasjen når vi startet med her, det kunne selvfølgelig ikke forberede oss på at byggeplassen kunne se sånn her ut. Og alle de lagene av løsninger og utfordringer som måtte fikses før vi kunne begynne med, la oss si, fasader og foto. Det kunne heller ikke forberede oss på hvor mye arbeid det kreves for å organisere 12 studenter, 10 arbeidere, samme rintall av Hans Skotte, og bygge et 70 kvadrat hus på 2 uker. Og heller ikke hvor tung en murstein er når du sitter og tegner på tegningene på skolen, for ikke å snakke om 4000 murstein. Og det er naturligvis heller ikke mulig å forberede seg på at slummen i Bangkok er bygd på et lag av gjørme, søppel, vann og plantevekster. Vi ble veldig overrasket over hvor mye vi har lært og hvor mye vi endret oss i løpet av den tida. I starten så ser vi at læringskurven knapt nok kunne vært høyere. Og vi var veldig fokusert på oss og vårt design og vårt bygg i starten. Her ser vi da den gruppa som jobber med Socrates-husene. Og etter hvert som vi kom tettere på folk, så skjønte vi at de valgene vi gjorde handlet om ekte mennesker og deres liv, og hvilke konsekvenser våre bygg hadde for hvordan de faktisk kunne ha sin hverdag. Og vi skjønte også etter hvert at den energien og det engasjementet som lå i lokalbefolkningen var det som kunne trekke prosjektet. De hadde faktisk mulighet til å gjøre alt det vi trodde vi måtte styre i veldig stor grad på egen hånd. Og videre så skjønte vi også at de erfaringene
og de her rådene som vi fikk fra hans, så skjønte vi også etter hvert at vi måtte overlate også design og beslutningsprosessen til de lokale brukerne. Det er jo en helt logisk kobling egentlig, men du må på en måte være der for å skjønne og føle det på kroppen. Og det kan se ut som vi har truffet en nerve med de prosjektene her, for responsen har vært helt ubegripelig, egentlig. Vi har publisert prosjektene i blader i over 30 land. Vi har blitt presentert i mange bøker. Vi har mottatt 5 internasjonale priser, og vi har sett i London for å forsvare prosjektet vårt for en hel del business leaders i dag og i morgen. Og selvfølgelig så har vi smittet studenter og profesjonelle over hele verden. Og det må vi prøve å ta tak i og utnytte. Vi har veldig lyst til å jobbe med det her videre. Denne skissa er ikke notatene mine, for den fikk jeg i går på mail fra den gruppa som er på Haiti, og den forteller litt om hvordan det her... Så ja, det er en pil. De er jo på Haiti, det er galskap. Her kan vi si at de er. Og vi ser litt hvordan inntrykk dette prosjektet har på dem, og hvor mye de må forholde seg til. Brukerne står litt i bakgrunnen, er litt skeptisk. Noen få brukere er veldig sånn på, ja, men det her får vi til, det her har vi lyst til å være med på. Og så har vi en del av de som er i gruppa, prosjektgruppa som vi jobber sammen med, som jobber der vanlig, som er norsk. Og der er det mange sånn, det må være på plass, det må være på plass, det må være på plass, og så må vi vente på dem, og så må vi vente på dem, og så videre, så videre. Og så er det ingeniører på siten som sier at de her kan jo ingenting, vi bare starter. Og plutselig så er det noen som sier at ja, men det her er så bra, det her blir så fantastisk, og det er bare å starte. Og så har vi selvfølgelig oss da, Yashar og meg, som sier at det er viktig å være innovativ og jobbe, bare gå på. Men forresten kan dere bare fikse det her, for vi skal ha en presentasjon i morgen samtidig. Og så har vi Hans her, hvor det må jeg nesten sitere, for det er ganske morsomt. Han sier da, hvordan kan vi akademisere dette med, skal vi se, og samtidig knytte globale kontakter og dokumentere og så veldig, veldig mye å holde styr på, den synes selvfølgelig er ganske tungt. Den der tror jeg beskriver veldig hvordan det er å være på Haiti eller Filippinene for de studentgruppene. Og nå skal vi prøve å ringe opp de 6 studentene på Haiti og høre en kort rapport derfra, og etter det så skal vi også prøve å ringe opp de 3 studentene som er på Filippinene, og få det samme fra dem. Her må dere være litt tålmodige, vi skal prøve å få til teknologien nok en gang. Så da er det litt opp til den lille gruppa med ledninger og folk der oppe. Så får vi se hvordan det går. Oi! Fantastisk. Hallo, Haiti! Hvordan går det? Det kan være litt trøbb å høre oss, men hvis dere hører meg, så kan dere bare starte presentasjonen. Skal vi se? Nei, det kan dere ikke. Ja, skal vi prate litt, ja? Beklager, jeg tenkte å stå her og så tomblikka litt. Jo, vi har jo daglig, eller ukentlig i hvert fall, kontakt med de studentgruppene på Skype, og det er et av de verktøyene vi bruker for å faktisk kunne holde på med denne måten å jobbe på. Det betyr at de kan ha direkte kontakt med både han som har den tyngden i teori og forståelse, så kan de ha kontakt med oss som har vært gjennom det før og vet hvordan det er å stå med gjørme til knærne og fortsatt skulle ta rasjonelle beslutninger, mens det står folk og foreslår ting her og der. Ja, det var litt viktig å si noe smart når man først begynner å snakke sånn her, og det er jo ikke alltid like lett. Jeg ser jo forresten at det er en del av studentene som har vært involvert i workshopene våre tidligere her i salen, og det er jo veldig artig å se. Vi håper jo selvfølgelig at alle dere som er her har lyst til å gjøre det samme, og vi sier bare go for it. Altså, det er viktig å si at selv om ikke vi lærte det her på NTNU, så ga NTNU muligheten til det. Det er jo
være liberal og faktisk la oss få lov til å holde på med det her. Skal vi prøve igjen? Hallo, hører dere oss? Jeg snakker med litt om hvorfor vi er her på Viking. Vi jobber med en liten norsk-haiviansk organisasjon som heter Prosjekt Haiti. Og vi har drevet en skole her i Portofrønt i 10 år. Vi har et voksenopplæringskurs for mødrene til barna som går på skolen, og de heter da Mamma 12. Det som vi har vi har lyst til å utvide med en bedrift, og tanken er å bygge en strategi som er sentralt plassert her i Portofrønt. Og vi 4 arkitektstudenter og 2 industridesignere, som da med disse damene vil finne gode løsninger for bygget og bedrift. Kan du si litt om hva som skjer og ikke skjer her i byen for tida? Gjenoppbyggingen etter jordskjelvet som var 12. januar glimrer ikke det med 2% av den ødelagte bygningsmassen er flyttet eller fjernet, så ting i Oslo går ganske sakte. Så det føles utrolig positivt å sette i gang noen ting og få bygge noen ting etter hvert. Og da er det selvfølgelig også et poeng å vise frem trygge konstruksjonsprinsipper. Ellers er det veldig lite penger i omløp. Folk trenger arbeid. Så hvis det vi bygger kan bidra til at de damene får en trygg inntekt, så kan det kanskje igjen bidra med at noen får lov til å fullføre utdanningen sin i stedet for å bli presset i arbeid for tid. Når jeg sikkert skjønner, så er den situasjonen vi jobber i her utrolig kompleks. Og vi prøver helt sikkert på grepene som skjer, og hvordan jeg kan få det til vårt prosjekt. Det er ikke alltid like lett. Sånn, for egen del så er det semester her en unik sjanse. Med alt det for meg som frustrasjoner og frustrasjoner og misforståelser, hattarbeid og ikke minst ansvar. Så må vi også si at det er veldig givende for oss dette her, fordi det er veldig meningsfylt. Det er veldig morsomt å jobbe faktisk med kultur. Og vi får samarbeide med en gjeng helt fantastiske haitianere. Og så er det en kjempekontrast fra de helt bestående av utdanningen vår. Så det vi har gjort da, de 2 første månedene er å finne et profilås klare til å grave opp bygget fundament. Når vi håper at når vi reiser i desember, så står det igjen noe brukbart etter oss. Så håper vi at Mamma-gruppen er bedre i stand til å skape og gjennomføre egne prosjekter. Og så håper vi snakker litt mer. Takk for oss. Gratulerer med dagen. Og føle oss klare til å grave opp bygget fundament. Når vi håper at når vi reiser i desember, så står det igjen noe brukbart etter oss. Så håper vi at Mamma-gruppen er bedre i stand til å skape og gjennomføre egne prosjekter. Og så håper vi snakker litt mer. Takk for oss. Gratulerer med dagen. Soloppgang på Haiti. Ja. De har da stått opp klokka 3 i natt for å gjøre det her, men så ble det en del utsettelser, så de fortjener en ekstra prøvspoeng for å... Så skal vi bevege oss like langt i andre retningen, så vi er så å si så mange tidssoner som man kan komme unna Norge uten å begynne å gå tilbake og høre hvordan ståa er på kveldstid i Filippinene. Ja, så vi håper at vi får samme kontakten der.